Takk, president. I denne saken, som er en ganske enkel lovendring, så er komiteen enstemmig og stiller seg bak de foreslåtte endringene fra regjeringen. Vi åpner for at det skal kreves politiattest for lærlinger i sikkerhetsfaget og for skoleelever mellom 16 og 18 år med faget yrkesfaglig fordypning innenfor sikkerhetsfag. Det gjør at det blir enklere for deg å jobbe og være ute i lære og jobbe som sikkerhetspersonell under utdanning og før de fyller 18. Jeg har ikke så mange andre merknader til saken. Jeg regner ikke med det blir så lang debatt.